Skuespillere må stadig underlegge seg nye og krevende regikonsepter. Årets vinner er tro mot en utfordrende regi, samtidig som hun står markant fram. Ikke bare fremviser hun en imponerende teknikk med en ekstraordinær presisjon, hun klarer også å skape en karakter med dybde og indre liv. Med et intenst scenisk nærvær transformerer hun en gammeldags spillestil til en moderne, og med dette løfter hun hele forestillingen inn i det 21. århundre. Prisen for beste kvinnelige medspiller går til Mari Hauge Einar. Kjæresten min sa jeg skulle ta på skoene, men jeg dreit i det, så jeg står og lufter tæra. Herregud. Ja, jeg vil takke teatersjef Kristian Seltun, som tok sjansen på å få opp ei dame fra Skedsmogårdset. Regissør Sigrid Toft, som holdt ut med oss, da vi prøvde å være elegante. Og så vil jeg takke de kanonbra medskuespillerne mine på Trøndelag Teater. Det er så raust og inspirerende å jobbe med dere. Så har jeg lyst til å takke mammaen og pappaen min, som alltid har heia og trodd på meg, og sagt at jeg får til det jeg vil. Og så vil jeg takke Jon, som spilte min store kjærlighet i dette stykket, og som også synes det var ålreit å være kjæresten min på privaten. Jeg er drita forelska i deg. Dette er superstas. Tusen takk.